Nåde være med dere og fred fra Gud, vår far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til familievennlig gudstjeneste i Arendal Frikirke. Det flott å kunne samles. Det liksom en sånn gledens dag å kunne være fysisk sammen. Så vi jo noen her i dag, og så har vi noen som kommer til å følge oss på nettet når det blir lagt ut. Så velkommen til dere sånn litt i ettertid. Mitt navn Borghild Høyland, og jeg leder gjennom denne gudstjenesten i dag. Og vår pastor Arvid Hunemo skal tale og ha en andakt til oss i dag. Og vår musikkmedarbeider Julie Munknissen, som vi allerede har hørt, hun spiller piano. Og så har vi Ellen Breining Nilsen og Marie Møland som synger. Og vi andre, vi får ikke lov til å synge i dag på grunn av smittevern. Men vi har lagt ut noen musikkinstrumenter, så vi kan få lov å lage litt liv og røre innimellom når Julie gir beskjed om at det lov. Ja. Og i gudstjenesten i dag så må alle sitte på de plassene de har fått utdelt. Det viktig. I forkant av denne gudstjenesten så har vi invitert barn og unge til å dele sine bønner med oss. Og 15 barn og unge, de har sendt inn sine korte bønner, og de kommer vi til å be gjennom gudstjenesten i dag. Og vi har delt det inn i to bolker. Vi skal ha noen bønner nå, og så litt senere så kommer de andre bønnene. Så la oss nå be en takkebønn sammen med barn og unge. Kjære Gud, jeg har det godt. Takk for alt som jeg har fått. Takk for at vi kan få mat på bordet hver dag. Takk for at du har skapt verden. Det jeg glad for. Takk for at du har plass til alle. Jeg takker deg for din store kjærlighet til oss mennesker. Takk for at du elsker meg, selv om jeg gjør noe galt. Vi ber deg for hver enkelt person her inne. Amen. Nå får vi musikk og noen rytmer, og jeg gir ordet til Julie. Ja, nå det lov å bruke rytmeegene. Vi skal spille sammen. Du hellig, du hel, mens Ellen og Marie synger.
Nå skal vi si høyt sammen hvem vi tror på, slik som søndagsskolen pleier å gjøre det. Og det sånn at jeg sier en setning, og så gjentar dere etter meg. Jeg tror på Gud, vår far. Gud, vår far. Jeg tror på Jesus, vår bror. Tror på Jesus, vår bror. Jeg tror på Ånden, vår hjelper. Og nå får vi andakt ved Arvid. Så gøy å være sammen igjen. Takk for sist. Det veldig lenge siden. Jeg ser på om folket forandrer seg litt. Ser ganske like ut. Synes hun er ser ganske like ut. Like grå som før. Altså, det å se på skjerm er ikke det samme som å møtes live. Fantastisk. Og nå kan vi møtes sånn som dette her er. Helt innenfor regelverket. Og så blir det gudstjeneste. Jeg kan si det nå. Vi skal ha gudstjeneste fremover. Hver søndag. Helt til og med 20. juni blir det et eller annet på søndag. Så sant det ikke skjer noe som vi ikke forutser. Og så når det gjelder påmelding, for at du husker det, kan du bruke lenka, så bruk lenka. Hvis du ikke kan bruke lenka, så kan du på denne gudstjenesten, så kan du gå ut på et bord der informasjonen er, og så kan du skrive navnet ditt der, hvis du tenker at jeg kommer neste søndag. Så hvis du synes det er best, så gjør du det. Og så ordner Julie med liksom det formelle. I dag skal vi lese sammen ifra Bibelen, og vi skal lese sammen ifra Johannes 10, og ifra vers 1. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som ikke går inn til saueflokken gjennom porten, men klatrer over et annet sted, han er en tyv og en røver. Men den som kommer inn gjennom porten er gjeter for sauene. Portvokten åpner for ham, og sauene hører stemmen hans. Han kaller sine egne sauer ved navn og fører dem ut. Og når han har fått ut alle sine, går han foran dem, og sauene følger ham, for de kjenner stemmen hans. Men en fremmed følger de ikke. De flykter fra ham, fordi de ikke kjenner den fremmede stemme. Denne lignelsen fortalte Jesus, men de skjønte ikke hva han mente. Da sa Jesus, «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, jeg er porten inn til sauene. Alle de som er kommet før meg er tyver og røvere, men sauene har ikke hørt på dem. Jeg er porten. Den som går inn gjennom meg skal bli frelst og fritt gå inn og ut og finne beite. Tyven kommer bare for å stjele, drepe og ødelegge. Jeg er kommet for at dere skal ha liv og overflod.» Da kan vi folde hendene og be sammen. Kjære Jesus, takk for det at du er gjeteren, du er hyrden, du passer på oss. Jeg ber Jesus at vi kan bli litt bedre kjent med deg i løpet av denne dagen. Amen. Jeg skal snakke litt om Jesus og sauene hans. Nå skal jeg stille et spørsmål til deg som er litt yngre her. Synes du at voksne folk er veldig kloke? Lure. Synes du at voksne folk er veldig lure, at de er kloke? Synes du det? Hvis du tenker svare høyt, men du kan nikke litt. Synes du at det? Ja. For å si, du synes ikke det er dumme? Hvor mange her inne er det som er eller har vært lærere? Ja, det er ganske mange det. Hvis du som lærer sier til en elev at han er dum, går det an å si? Det går ikke an å si. Tenk. Det ville være forferdelig hvis en lærer sa til en elev at du er dum.
Det er jo det verste du kan si. Men er det sånn at vi gjør dumme ting? Er det noen av oss som gjør dumme ting? Ja, det kan du si. Det var dumt. Men du skal aldri si at en er dum. Det er stygt å si. Vet du, jeg sa en gang på en talerstol når jeg talte at sauer er dumme. Sauer er dumme dyr. Synes du det var fint sagt? Nei, da gikk jeg ned til døra, og så sto jeg sånn og helsa på alle folka, og så kom det en til meg, og så sa han, du er ikke grei på sauer, sa han. Du er ikke grei på sauer. For sauer er så bra dyr. Det er ikke dumme dyr. Var det en som sa at sauer er allreite dyr? Ja. Sauer er ikke dumme. Men det som er helt sikkert, det er at sauer, det som jeg er helt sikker på, det er at sauer ikke klarer seg på egen hånd. Ingen sauer klarer seg på egen hånd. Det går ikke an. For hvis en sau kommer helt alene, jeg har hatt en onkel som drev med sauer, og han på høsten så måtte han lete til sauer for å finne det opp på heia. Og da var det av og til at han gikk veldig lenge. Men den sauen som var helt alene, den klarte ikke å overleve. Så det å være helt alene som sau, det går ikke. Er dere ikke enige i det? En sau helt alene, det går ikke an. Og det er egentlig litt av det Jesus sier. For Jesus han snakker om at det var noen som ikke brydde seg om sauer, og nå har jeg ikke funnet den verste typen her, men det var noen, han ser ikke så veldig morsk ut da, men han mannen her, han hadde egentlig, han brydde seg ikke om den der sauen han. Og Jesus hadde snakket egentlig om noen som, de tenkte bare på seg selv, de tenkte ikke på sauene. Og det tenker jeg, ja, Jesus sier at det er noen folk som er stygge med sauene. Det er noen som ikke bryr seg om det. Og akkurat nå skal jeg fortelle dere en hemmelighet. Akkurat nå så bor jeg i en plass der jeg hører sauer breker. Og jeg har en svoger som i natt lå inne i sauefjøset. Og vet du hvorfor han ligger inne i sauefjøset? Vet du hvorfor han ligger inne i sauefjøset nå? Ja, lemming. Det er lemminga. Og når det er lemming, så ligger han. For han er så glad i sauene sine. Så jeg tenkte, kan ikke han sove i senga si? Han legger seg sammen med sauene. For han er så glad i deg. Denne her karen her, han brydde seg ikke. Han hadde noen svære sånne søyler som han gjemte seg bak. Og så hvis han skulle inn til sauene, ja, så tenkte han bare på å bruke deg for å gjøre noe som ikke var bra. Jeg er så glad for at det er en som er veldig glad i sauer. Og nå skal jeg si litt om sauer. For sauer, er det mange som savner fra nelografen? Se her. Der er sauer. Hvor mange sauer er det? Kan vi telle? Hvor mange sauer er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men det må være litt flere. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Og så er noen her også. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Og så må vi ha denne her. Karen her, han må slå seg sammen med deg. Vi vil ikke ha deg som ikke bryr seg om sauene. Og så vet vi at det var han som brydde seg om sauene. Og hvem er det? Hvem er det? Han som står der. Det er Jesus, ja. Surprise! Og nå skal jeg fortelle noe som ikke
ikke gjelder denne her karen her. Jeg tror jeg tar han vekk, så du ikke blir opptatt av han. Men det som er sant om Jesus, det er en ting som er sant om Jesus og sauene hans. Jesus kjenner alle sauene helt personlig. For jeg er faktisk den sauen, og du er den sauen til Jesus. Og Jesus kjenner oss. Han kjenner oss ved navn. Det gjorde ikke onkel min som hadde cirka 100 sauer. Han kunne ikke sauer, han hadde ikke navn på sauene. Han hadde navn på kuene, men ikke på sauer. Men Jesus, han kjenner alle. Tenk at Jesus kjenner det. Og så vet jeg også en annen ting om Jesus. At sauene kjenner stemmen hans. Så det som jeg snakker nå, og det som jeg sier om Jesus, det er sånn at når du sitter og hører på det, så hører du en stemme av meg, og så tenker du, han snakker om Jesus, og jeg er veldig glad i å høre om Jesus, og det å være glad i å høre om Jesus er det samme som å kjenne stemmen hans. Så hvis du er glad i Jesus, så liker du å høre stemmen til Jesus. Da liker du å høre om Jesus. Du liker å høre at jeg snakker om Jesus. Og det er det som er så fint med Jesus, at han snakker gjennom oss om seg, og så gjør det at du sier, det var godt å høre om Jesus. Og jeg tror du som sitter her nå, du tenker, det er så fint å komme på gudstjenesten, og hvis det ikke snakker om Jesus der, så hadde du ikke hatt det så greit. Men det er fordi at vi snakker om Jesus, så tenker du, det var godt, for du kjenner stemmen hans. Og sånn var det, det var faktisk sånn med onkelen min, onkel Jon på Hunemo, at når jeg var liten, mindre enn deg er nå, så var vi inne i sauefjøset. Og så gikk vi inn i sauefjøset, og vet du, de sauene, de sprang inn i en krok, og så var det akkurat som de stima sammen, litt sånn redde. Og så tenkte jeg, det var jo ikke noe å være redd for. Men så like etterpå så kom onkel Jon, og så kom han gående inn i fjøset, og da kom sauene, for han hadde gjerne med seg en bøtte med litt godt i, og så kom alle sauene til onkel Jon, og så snakket han med sauene sine. Og så tenkte jeg, og det er forskjell på meg og onkel Jon. Det er forskjell på å høre stemmen til Jesus og høre stemmen til en annen, som ikke bryr seg om sauene. De var så glad i onkel Jon, for de visste at han er glad i sauene, han gir dem mat. Og sånn er det med Jesus. Stemmen til Jesus, røsten til Jesus, den kjenner sauene. Og så er det faktisk sånn, vi leste sammen det siste verset. Tyven kommer bare for å stjele, drepe og ødelegge. Det er forferdelig. Og det er jo veldig dårlig gjort for tyver å bryte seg inn. Vet dere at vi hadde innbrudd i frikirka? Vi hadde innbrudd i frikirka på, var det på tirsdag? Natt til tirsdag? Så kom det noen inn en dør her som det ikke skulle komme inn, og det brøt seg inn. Og det rota på kontoret til Julie og meg. Og for å si det, det som Julie og meg håpte på, det var at når Julie fortalte det at det hadde åpnet noen skuffer, og vet du, det sto i de skuffene. Gud er kjærlighet. Jesus gir tilgivelse. Så for hver skuff det åpner, så ser jeg, ok, her er det ikke penger, men her er det Jesus er god, Jesus er glad i det. Var ikke det fantastisk? Så Julie, hun er bedt etterpå, tenk om dere kunne se det. Men det var jo veldig dumt at de brøt seg inn og gjorde bare det som var tyver, kommer bare for å stjele, drepe og ødelegge. Og for å si det som var så rart her, det fant jo ingen penger, for vi har ingen penger her, heldigvis. Men det fant jo heller ikke noe som var verdifullt for deg. Og så tenkte jeg, kunne det ikke heller komme når døra var åpen? Kunne det ikke heller komme nå? Det er hjertelig velkommen, så hvis du hører meg nå, så tyver røvere, kom mens døra er åpen. For her er Jesus og sauen hans, og du kan bli en av sauen til Jesus. Og så tenker jeg, ja, det beste er om vi kan si at det er åpen dør inn til Jesus. Og det som er så fantastisk med Jesus, og nå skal jeg si, det som var dumt, og det som er dumt i dag, og nå sier jeg ikke at folk er dumme, men det som er dumt i dag, vet du hva som er dumt? Det er at det er noen som
ikke, eller det er mange som ikke går inn den døra som er helt åpen hos Jesus. For Jesus sa, er porten, er døra, velkommen inn. Så det er en åpen dør hos Jesus. Så du må bare komme inn den døra, for den er åpen hele tiden. Og du kan vente deg så mye godt av han. Tyven kom bare for å stjele, myrde og ødelegge. Jeg er kommet for at jeg skal ha liv og overflod. Kunne du gå hjem og så lese salme 23? Han lar meg ligge i grønne enger. Da er det sauen som beskriver. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til vann der jeg finner hvile. Tenk hvor godt det er det å leve sammen med Jesus. Du kan vente deg så mye godt av han. Du kan vente at Jesus han gir deg så mye fint. Så hva er på besøk i Betlehem? Der Jesus ble født for ganske mange år siden. Og så like på utsiden av Betlehem så er det noe som heter skrifthage. Det vil si, det prøvde å illustrere det som står i Bibelen om Jesus. Og der kom vi til en plass der de hadde laget en sånn saueplass, der alle sauene var inne. Og rundt den plassen der sauene var inne, der hadde de laget, ikke piggtråd, men de hadde buntet sammen sånne tornekvister. Så det var en sånn bunt med tornekvister, og så hadde de lagt der i en stor ring. Og det gjorde at sauene når de var der inne, så ville de ikke ut, og det var ingen som kom inn. Det var ingen som hadde lyst til å hoppe over disse her tornekvistene. Men så var det en liten åpning i den tornekvistkransen. Og det som jeg ikke hadde skjønt før, men når Jesus sier at jeg er døren, stod det før, når jeg er porten, står det nå, det jeg ikke visste, det var at når hyrden skulle ha inn sauene inn i den innhengningen, så samlet han, kalte han, ropte han på sauene med stemmen sin, og så hørte de stemmene hans. Og så sto han i åpningen, og da sto han ikke sånn og sa, kom igjen, gå inn. Men vet du hva Jesus gjorde når han sto der som hyrde? Så tok han beina sånn, og så tok han sauen, og så tok han sauen imellom. Og så sa han, jeg er døren, jeg er porten inn. Så kom sauen, og så tok han og så telte han. 1, 2, 3, 4. 99. Det var det en som han ville gå etter. Og så telte han, og så fikk han, og så sa han, jeg er døren, jeg er porten inn. Jeg synes det var så fint. Den som går inn gjennom meg, han går inn til den plassen som han skal være. Jesus og sauen hans. Sauer er ikke dumme, men det klarer seg ikke på egen hånd. Og hvis du skal komme inn der Jesus er, så må du følge stemmen hans. La oss be. Takk, Jesus, for det at du er den gode gjeteren, den gode hyrden. Og takk for at den døra inn til deg, Jesus, den er åpen, så alle som vil kan komme inn der. Amen. Nå bare synger vi en liten sang for dere etter talen. Jesus er troen min, heter den. Vi kan la egne hvile, vi kan også sitte helt rolig med dem, for det er en litt rolig sang, men bare sitt og lytt. Jesus, gjør gode ting i hjertet mitt, i livet.
skal vi be videre med de bønnene som barn og unge har skrevet. Herre, jeg takker deg for livet jeg har fått og for at vi tilhører hverandre. I dag ber jeg spesielt for dem som kjenner på frykt. Jeg ber deg å gi dem mot, makt og håp, slik at de kan stå på og ikke gi opp. Gud, takk for at du passer på meg, mine venner og min familie. Takk for at du alltid er der for meg i mine mørke tider. Jeg ber for alle fattige land som ikke har penger, mat og et sted å bo. Jeg ber for alle vennene mine og alle de jeg ikke får møte nå i koronatiden. Takk for at du er med oss, Jesus. Kjære Gud, jeg ber deg for farmor som er oppe i himmelen, og så ber jeg for familien min. Jeg vil be for familien min og vennene mine. Takk, Jesus, for at du er med oss nå i disse tidene. Hjelp de gamle og de unge til å være sterke. Kjære Gud, takk for at du alltid har vært her for oss. Takk for at du beskytter oss. Takk for at du passer på oss gjennom koronatidene. Takk for at vi kan be til deg når vi trenger det. Amen. Da skal vi ha noen opplysninger. Vi kan altså ikke ha søndagsskole, for det må vi vente med. Vi tenker at det er dumt å begynne med det nå, når det er litt vanskelig å holde den tilviste plassregelen, og søndagsskolen er ikke kohorter på samme vis, og foreldre måtte ikke være med og sånn. Så det er en liten sånn barriere for oss. Men vi får holde litt til ut, og så har vi gudstjenester, og så får vi prøve å holde kontakten på den måten som vi kan. Så hadde vi årsmøte på Zoom, og det er jo heller ikke det beste, men det var mange som deltok. Og så var det et par ting der som vi gjerne vil si. Ute i foajeen så er det et prosjekt på gang. Et fantastisk prosjekt. Prosjekt Café. Og det er nå vedtatt på menighetsmøte og årsmøte at det går vi for. Det prøver å redusere kostnader, men det koster det vi ønsker for at det skal bli det preget på det som det skal være. Så det settes i gang nå. Så når du kommer nå på gudstjeneste fremover, så kommer det antagelig til å skje ting ute i foajeen. Så da kan du si om du synes det jobber fort eller sent eller alt dette så. Men det blir veldig gøy. Og tenk, der skal vi sitte og drikke skikkelig god kaffe. Ikke det at det ikke er så... Ja, jeg skal ikke si noe om det, men vi skal ha barista. Det blir gøy. Jeg ser ikke, hun er ikke sånn... Ja, er du glad i kaffe? En god plass å sitte? Ja. Jeg tror de kan komme til å kose de kan skikkelig der. Jeg har et sånt standarduttrykk hjemme som jeg blir hermet på, at nå skal vi kose okken. Kose okken. Det er mitt uttrykk. Så vi skal kose okken. Så, når det gjelder økonomi, så jobbes det. Torstein Nilsen er i gang med å snakke med en del folk for å hente inn referanser med tanke på fremtidig ansettelse av pastor, eventuelt andre stillinger. Og det handler jo litt om økonomi. Hvis det skal ansettes, så henstiller vi og ber om, hvis du har mulighet til å øke 100 kroner per måned på din givertjeneste, hvis du har mulighet til det, så er det veldig fint hvis du ikke bare går hjem og tenker på det, men at du gjør det. Hvis du har mulighet. Og hvis du kan øke mer, så er det ditt valg, og de som ikke har mulighet skal være helt frie til det. Men det ville bety et løft. Så vi gleder oss over at vi er i gang, og så blir det veldig gøy når det syns her ute. Vær så god, Aud-Grete. Ja, vi har et par ting som fra Diakonrådet. Det ene er at vi jo har en basar på gang, som dere har blitt minnet om ganske mange ganger. Men jeg gjør det frimodig i dag igjen. Vi vil gjerne oppnå det resultatet vi hadde i fjor i hvert fall. Så
Per nå så vi cirka rundt 69 000. I fjor hadde vi 76 nesten. Så vi har en uke til på oss. Neste søndag så må vi, da må vi lukke bøkene. Hvis dere lurer på noe som ikke dere har lest på nett når det gjelder basaren, så kan dere snakke med Bjørn Harald, som sitter bak der. Han står på utsiden etterpå, dere kan få bøker, dere kan få forklaring på hvordan dere skal gjøre det, og så videre. Vi har masse fine gevinster, og de pengene tenker vi at vi skal bruke til universell utforming. Dette bygget er jo 15 år, og ikke alt er sånn som vi ønsker i forhold til det med universell utforming, så vi ønsker å bruke en del penger på det. Vi har satt av noe på budsjettet, men det føler vi er viktig. Så altså en uke igjen, spre det blant venner og kjente, la oss gjøre et løft nå den siste uka. Så er det en ting til, og det er dugnad. Vi kan jo ikke ha dugnad sånn med kaffe og mat i underetasjen og full fart alle veier. Vi må dele oss opp. Men det som er fint med det er at vi kan bruke en hel uke, eller vi kan bruke to uker. Men vi starter nå til uka, altså i uke 16. Da er det lister i denne etasjen, ute i foajeen, på kjøkkenet nede og på kjøkkenet oppe, på det som skal gjøres innvendig. Utvendig så ligger det liste ute ved det bordet som vi ofte tar imot søndagsskolen. Det vil være noen fra diakonrådet på tirsdag og torsdag kveld på dagtid, hvor jo mange av oss, vi er jo mange som er pensjonister og som kan bruke tida vår på dagtid, og da er det Ivar Holtane som i stor grad koordinerer det. Og det er jo hyggelig. Hvis en er sammen med noen som en bruker å være sammen med, ta en kopp kaffe, gjør en jobb noen timer, snakk om løst og fast. Det er mange som savner det. Så møt gjerne opp, og for dere som ikke kan på dagtid, så er det altså tirsdag og torsdag kveld. Takk skal dere ha. Nå skal du få lov å være med og gi og dele det du har. Og alt vi har fått, det har vi fått av Gud. Og Bibelen lærer Jesus oss at vi kan gi av vår tid, våre talenter og det vi eier. Og nå skal vi få lov til å gi en gave til driften av Arendal Frikirke. Og det er VIPS-nummeret på veggen her. Og så har dere fått høre litt om hva vi planlegger fremover. Det er også en bøsse ved utgangen som det går an å legge penger i det man går ut. Ja. Og så skal vi spille sammen igjen. Kanskje de voksne kan vipse mens barna spiller, faktisk. Vi skal spille sammen. Gi meg Jesus, bare Jesus. Natten om till dag och ge mig din
Skal vi ta en liten repetisjon? Sauer dumme? Nei. Men det klarer seg ikke på egen hånd. Det ikke dumme, men det klarer seg ikke på egen hånd. Det trenger en hyrde. Du trenger Jesus. Og du veldig glad for å høre stemmen hans. Og det bare en måte å komme til Gud på, det gjennom Jesus. Sauer ikke dumme. Klarer seg ikke på egen hånd. Men så har det Jesus. Og da går det veldig bra. Så tar de med deg hjem. Og så, som de kan skjønne, så vi ikke lange gudstjenester, men vi sammen. Og så kan du melde på, og så kan du tenke over det som du har hørt. Og så tror jeg vi sitter, når vi tar imot velsignelsen, du får den like godt som du sitter. Du får ta imot Guds velsignelse, ta imot. Herren velsigner deg og bevarer deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være nådig. Herren løfter sitt ansikt mot deg og gir deg sin fred. Gå i fred og tjen Herren med glede. Og så skal vi fortsette med litt sang. Ja, nå blir det postludium, og her er det lov å spille så vilt du kan med egg. Men det er også lov å klappe, faktisk, eller trampe, eller hva du vil med føttene. Vi skal synge, eller nei, vi skal ikke synge, vi skal spille det lille lyset jeg har. Vi bare spiller første verset to ganger. Når vi er ferdige med gudstjenesten, så er det fint om du bare legger egget på stolen der du sitter, så skal jeg samle de inn og vaske og spritte de, sånn at de er klare til neste uke igjen. Takk. Takk for i dag. Når vi skal forlate lokalet nå, så begynner vi bakerst. De bakerst går først ut, og så husk å holde avstand, og så går vi helt ut av lokalet. Ha en god dag videre.